Ja. Så det var veldig gøy at det bare tok sånn av. Det var veldig artig. Fantastisk initiativ. Ja. Du aner ikke, tror jeg, hva mye dette her betyr for andre som er involvert. Men ja, sant? Og det jo veldig gøy, og jeg synes jo det veldig artig å se at det mange som skjønner prosjektet. Men jeg sitter jo en bekymring for hvordan går det med disse damene? De, klarer de å hekle nok? Det klarer de. Altså, nå i går, så sent jeg går 45 med børn, ja. Så var, og da har jeg fint kikket på hver og en, og da er jeg bare helt fantastisk fin. Og så når jeg spør hvor mange klarer til neste lørdag, så har jeg sagt 75. Men så det er det som er på en måte heklekapasiteten til det som er blitt god til å hekle børn i dukke akkurat nå. For det er jo en relativt vanskelig ting å hekle, selv om jeg har øvd mye. De blir ikke lei da. Jeg blir så bekymret for om de liksom får et veldig sånn monotont arbeid og sitte og hekle sånn børnisse. Det er noe rart med det der at de skal sitte der og hekle Bernie Sanders-dokker til oss. Det er sånn fantastisk problemstilling på en måte. Så for at, du vet, en kvart menneske må jo holde på å gjøre hva det er gutter for det, muligheten som den har. Og det er så stort sett alternativ for de syriske flyktningene som for det meste bor i telt. Og så er meg i det prosjektet her. Det er enten å ikke tjene penger i det hele tatt, og det er kaldt nå, sant? Og det, man trenger jo mat. Og, altså, ekstrem fattigdom, da, det er på en måte, det handler om å ikke få dekket helt basisbehov. Sånn at det der, så gjør noe med at det hekler seg ut. Altså, det hekler mat på bordet, hekler så medisiner, det hekler så helt. Noe skolemateriell til ungen sin, hekler frem blyanter på det. Det er sånn ting det. Det handler om, da, om man hekler litt ekstra da. Jeg har aldri hørt noen som klager på det, altså det er enormt glad. Det som har vært vanskelig i det prosjektet her, er å finne noe som er ro og selge, og så det klarer å hekle. Ja, for de har heklet før sånne koronafigurer. Kan ikke du vise den du hadde oppe? Ja, den skal vi se her, for eksempel. Ja. Den var en bestselger en liten periode, og så hele prosjektet startet med at det heklet 700 blekkspruter, som skulle kjempe mot ubåter i norske fjord og farvatten. Ja. Og så, så er det de grønne bamsene. Ja. Men det er til det Helping Hand-prosjektet, eller grønne og røde tanker-prosjektet som du holder på med. Ja, for det er grunnen på en måte til at jeg er her i Libanon, det er at jeg er psykolog og er doktorgrad på forebygging av psykiske lidelser gjennom tiltak til barn og ungdom. Og så i det psykosociale støtteprogrammet, så er det sånn at vi snakker om røde tanker, tanker som gjør vondt verre, og grønne tanker, tanker som kan gjøre at det er lettere å gjøre gode valg i en vanskelig situasjon. Og tanker som gjør at den kan slappe av mer, tanker som gjør at den kan tåre å gjøre det som er lyst, men også ikke farlig. For eksempel holde en presentasjon i klassen. Eller for eksempel tåre å se navnet sitt når noen spør. Eller, altså, ganske, det er jo mange ting en kan være redd for som ikke er så farlig. Og da måten jeg snakker til seg selv. Da, det er jo viktig. Det er viktig i Norge. Det er viktig, ekstra viktig for unge som har opplevd krig eller bor i krigsområder. Og der følelsene ofte kan bli veldig bry. Så det er på en måte det store prosjektet. Så akkurat nå ute på senda her faktisk, så ligger det 500 sånne grønne bamser. Ja, helt en. Jeg skal mørse. Det er egentlig et litt vilt syn. Ja. Skal mørse, men da må jeg bare ta av den nå. Bakgrunnen. Så, sånn.
Der. Noen. Der. Nå. Og så hvis det på en måte viser, viser her Oi. Nå. Så, nei, jeg skal ikke bekymre deg for akkurat det noe monotont. Det der å være syrisk. Ja. Ok, altså, de har hatt monotont arbeid før. Altså, jeg sammenligner meg med arbeidsmuligheten. Så man har, altså, som syrisk flyktning I Libanon, så har man ikke, det fullt arbeid ikke lov å gjøre. Det ikke lov hvis det psykolog som finner ikke autorisasjon, hvis det lege finner ikke autorisasjon. Altså, den har bare lov til å jobbe med bygging av hus. Men ikke å være arkitekt, altså. Men å på en måte ta opp murstenene. En lov til altså, en lov å vaske. Og så en lov å plukke potet og stein og sånn. Altså, det bare lavt lønnsyrke. Man ikke lov til å gjøre på en måte arbeid som krever yrkesutdanning på noe vis. Sånn at da alle senere... Det for at du... nordklart for dem. Men det jo fordi at de som bor I Libanon sliter, altså libanesere sliter jo også veldig mye med å, ja. Altså det jo ikke noe bra økonomi og ja, så arbeidsliv, så det jo noe med å ikke bli ut. Det vondt verre. Ja, så det jo noe med at man ønsker å beskytte, altså de som libanesere ønsker å beskytte arbeidsmarkedet sitt. Ja, ja, ja. Sant? Og det jo en halv million syriske flyktninger I Libanon. Og før Syrien. Hvor mange libanesere det? Cirka 4 millioner. Hvor mange libanesere? Ja. Så de har jo... Libanon var cirka like stort, eller like mange stor populasjon som Norge før Syrien startet, sant? Og så vips, så kom det en halv million syriske flyktninger, I tillegg til at det en halv million palestinere her, og som bor her siden Israel ble opprettet, sant? Så det den litt... tanken om at ja, men noen som kommer fra nabolandet, det blir jo faktisk værende alltid. ja. Så, så det jo, og spenningen av ja. Folkegruppen har økt egentlig noen av Libanon sin økonomi sånn I krise, både på grunn av utbrasen og revolusjonen og selvsagt covid. Ja, så det litt sånn at her I Norge kan vi jo ha den diskusjonen om at de som de, man bør få hjelp I nærområdene og man bør ikke reise så langt og det jo ofte en, på en måte en argumentasjon at det, og jeg skjønner jo det, men det jo fryktelig mange I nabolandene som tar imot flyktninger fra Syria så da må man jo I hvert fall kunne hjelpe stille opp for de ja, altså hvis man hadde fått det gode system på det så Altså, det vært fantastisk, og det som gjør at de så, at de hjelper her, og fjerde år I hjelper her, så det jo fordi at de samarbeider med syriske grasrotsorganisasjoner, og I det her hekle prosjektet Multi-Aid Programs, som knallgod på å tenke hvordan, I den situasjonen her, når de flykter fra Syria, hvordan gjør det beste ut av situasjonen når vi her. Sant? Og det aller fleste har lyst tilbake igjen til Syria. Og så det leger og ingeniører som startet en organisasjon, så det fullt og hjernekraft, og så kommer det her, og så får det egentlig ikke lov til å bruke utdanningene sine, og så ser det at, skolen, at ungene ikke har skoletilbud, og så var det på en måte da, altså Dr. Fadi da, så hjernekirurg egentlig, han bare tenkte sånn, altså når jeg ikke kan jobbe som hjernekirurg, og jeg har unger, jeg må jo kunne undervise da. Altså hvis vi setter dette her I system, og så setter det bra system, så at det nå driver med skole for 9 skoler for 3000 unger da. Og den ene skolen altså hekla. Altså at vi får inn nok penger I år til skolegang for 300 unger, for at halvparten av pengene som kommer inn på det her Burnie-prosjektet, det går rett til heklerhavn. Og så den andre halvparten, det egentlig skoledrift, og det betyr I all hovedsak lærere til lønninger, for det det som greia. Så, og det betyr igjen da, at da får vi spredt på en måte pengene ut til veldig mange involverte familier, pluss at ungene får skole. Og de ikke sånn kjempelett I covid-tida, for det jo mye digitalt, men vi har fått til... Ja, stort sett alle veker som har fått over 90% oppmøte på digital skole I flyktningeleirene. Ja.
Men ja, det høres jo kjempebra ut. Funker internett og altså internettilkobling og sånne ting? Hvordan det? Og jeg vet jo at det dårlig med strøm og... Ja. Nei, sant, det jo ikke... noen... ja, det sånn at strømmen den går ofte. Den går fast på en måte sånn hver tredje time. Men det kan man jo på en måte bare planlegge litt utifra. Og så går det litt innimellom. Og så wifi-dekningen jo ulik. Men det vi har gjort på en måte rundt, vi har laget sånne her hotspot-løsninger, sånn at, at i alle flyktningeleirene så vil det være noen plasser en del timer I døgnet, der en får laste ned og holde på gratis. Med skoleoppgave og så bruker vi WhatsApp det det vi brukte aller mest og det alle applikasjonene men da blir det ikke sånn at man setter timesvis I lag på en måte med de her oppgaven og så på en måte at den her sender tegninger tilbake eller skriver sender bilder og sånn at det blir noe jeg sier ikke at det fullgod undervisning alle ønsker seg jo tilbake igjen til vanlig skolegang Men, men det mye bedre enn ingenting. Ja, fordi nå kan du ikke møte rett og slett I klasserommet de heller, akkurat som vi har hatt rød. Her det portforbud 24 timer I døgnet I utgangspunktet, så det ikke lov inne I flyktningeleiren, så det jo sånn at altså, det jo så mange som deler do og dusj og alt sånt likevel, sånn at typisk det på en måte inne en sånn litt mer, det blir litt som en kohort da. I Norge. Det blir som en sånn eiselle, liksom. Men jeg må bare si fra til de gjør det. Vet du hva, nå var vi litt uheldige. Vi har opptak, vi. Unnskyld. Ja, unnskyld. Jeg hadde bare familie rundt her som begynte å snakke. Ja, men det høres koselig ut. Ja. Nei, man ble mindre bekymret for at det for monotonien. Altså, jeg tenker det helt sånn intellektualisert. Jeg forstår det intellektualisert sett, men herifra så her ser ut som en enorm luksusproblemstilling. Ja, ok. Ja, men da skal ikke jeg bekymre meg mer for det. Altså, jeg bare kjente på at det var litt sånn her sitter vi og klikker og bestiller dukker, og så skal de sitte der og hekle og hekle og hekle, og så ja. Bekymrer meg litt for arbeidsvilkårene. Men det jeg skjønte etter hvert var at de kan, dette noe de kan gjøre mens de altså det å hekle jo noe man kan gjøre mens man passer unger og holder på med vanlig familieliv og sånn. Så det mulig å kombinere med andre oppgaver. Ja, det trygge oppgaver sammenlignet med alternativ nå. Sånn, og typisk det mange, alle hekler enn dame, og det damen typisk ser, det at dette her, det kan jeg kombinere med at jeg ordner med det andre som familien trenger, liksom, at jeg passer på større unger, og mange har jo lært å hekle av tanten, eller mødren, eller bestemødren, eller sånn, tilbake fra når de bodde I Syria. Mm. og så lærer jeg typisk videre litt til døtteren sine når det holder på noe. Men den der fryden da, over, du vet når man flyktet fra Syria og bor I flyktningeleir eller I Libanon som flyktning, så har man jo reist fra det meste til det som man kan få til og som får lov til, liksom. Mm. Og så det da å mestre et håndverk som ser, ja, det, nå heklet så mye at det blir skikkelig god, for det har jo blitt det, det vet du det, at det ikke litt, altså du kan bare prøve selv, det heklet en sånn burnie. Sendersfigur så de må liksom øve innrømme ikke det vi holder på å gjort da at vi øver rammen hekler kunnskapen sånn at den bygger på tradisjon som det har med seg fra før og som du vet når man flykter så typisk så mister man mye identitet mens dette bygger på identiteten så enormt skaper kraft du vet når landet I en så vanskelig situasjon her og syrene fremdeles sånn at tårer ikke fare tilbake for det uttrykt da og fare inn I Syria fremdeles så og det 10 år siden over det siden krigen startet så det vanskelig å vakne opp hver morgen med nytt håp men det da å holde på å
faktisk opplever mestring I hverdagen og opplever at den utvikler seg og opplever at den tjener penger. Altså når jeg spør deg damen for eksempel sånn, hva sier mennene og guttene sunne enn deres da? For det sånn. Og så da blir det bare sånn flyring da. Stor flyring. Og så sier jeg sånn, jeg mener man skal vaske opp liksom. så det gjør det på en måte noe med strukturen, vet du. Ja, det gjør det. Ja, det jo også bekymringsfullt da, for det jo ikke noe, kan ikke være noe bra å være, altså det jo et vanlig problem. Menn som på flukt og mister på en måte hele rollen sin, må jo være veldig krevende. Det det jo. Det, men det så bra med at vi driver skoler da, og helsetilbud, og at hele tenkningen til multi-aid programs der handler om å bygge verdighet. Og verdighet, det gjør man ikke bare gjennom å få noe, det gjør man gjennom å på en måte, holde på å bygge seg livet, og hekle seg til. Altså, det damen nå så vet at, ja, hva du da? Nei, hekla. Dette kanskje ikke så imponerende ut. Og den heklingen gjør at jeg overhøye hekla skoleplasser for 5 unger. Så det ganske kult, sant? Og det jo ikke lov å betale. Men det å gi noe tilbake igjen til samfunnet. Ja, det veldig inspirerende mennene, altså dette mennene, dette begynte jo for meg som lærere på skolen, det noen damer som lærere også, men det litt flere menn damer som lærere og på sykehuset så det både damer og menn, men I administrasjonen så det litt mer menn enn damer, sånn det ja, I arbeidsplasser for begge kjønn med hjelp av laget ja, men det bra. Jeg har jo sånn bekymring på det at dette her begynte jo bare med tastetrykk, og det jo veldig lett å sette I gang ting med et tastetrykk, men det krever jo litt mer jobb å drifte det, så jeg tenker jeg kan jo ta imot ganske mange sånne dokker og sende det rundt, men jeg litt på jakt etter noen flere, kanskje noen andre I noen andre byer som kan... fordele disse dukkene eller hekk, det må jo ikke være sånne Bernie Sanders dukker, det vel kanskje noe som går ut på dato etter hvert men ja hekle figurer som kan deles ut ja, jeg ser for meg kanskje at hvis det hadde vært en person I hver by, som på en måte hadde vært en sånn hub da som man kunne som kunne distribuert men jeg vet ikke det hadde vært foreløpig fantastisk. Så det jo nok hvis Ja, foreløpig det det jo nok bestillinger. Ja. Det jo nok kapasiteten jo helt enorm, sånn at hvis noen på en måte vet at ja, jeg har lyst til å slutte dette her prosjektet her med å være en sånn som teker mot mange Bernie Sanders-dokker, eller hvis man har lyst på andre ting så kan hekles at man på en måte en sånn koordinator da. Og kan dele ut ting I sitt område eller snakke med sin nær kafé eller på en måte kanskje man trenger rød og grønne bamser I barnehagen eller hva det for noe men noe en sånn mellomledd på en måte I ulike byer sånn at, for det jeg har gjort noe til det det at jeg har sendt en DHL-pakke ja. Og det den det erfaringen jeg har med det fra før det at det har tatt 5 til 7 dager Det virket veldig trygt nå med DHL. Det sånn at jeg fikk en sms, og jeg skal hente de I Fyllingsdalen, og det innen 4. februar skal jeg hente de, og så får jeg beskjed når de kommet. Og, ja, det virker veldig ok. Og så skjønner jeg at jeg må betale litt toll for pakken. Mm. Ja, og den prisen som på Bernie Sanders-dokken nå, eller det ikke pris på dokken egentlig, for dette her, når vi setter pris på dokken Norge, så tenker vi at det en donasjon. Sånn, at det ikke en Bernie Sanders-dokke du kjøper skolegang til unga. Altså, en gang så ble jeg stoppet I toll med cirka 1200 blekkspruta og 100 giraffer og noen, ja, 50 kameler, og det var liksom hele Noahs ark som ramlet ut der av kofferten. Og så ble det en tollsak og en sånn sak for Miljøverndepartementet, faktisk. Og så, jeg forstod ikke først da, når det stoppet meg liksom at dette var stort alvor. For jeg spurte om jeg hadde, hva jeg har med stoff, så jeg tullet litt, liksom, det var feil at jeg skulle ikke gjort det.
gjør det. Nei, og så åpnet hun, og så tok hun opp en sånn blekspille. Og så sa hun, hvor mye er denne her verdt? Og så da forstod jeg det var alvor. Og så sa jeg, vet du, det er verdt... Og så mener du i penger, liksom. Ja, hvor mye er det verdt? Ja, altså... I flyktningeleiren der den laget, der lever jo folk stort sett på mindre enn en dollar om dagen. Så at hvis vi skulle solgt den der, det kunne vi ikke gjort. Så den på en måte verdt ingenting i pengene. Det ikke et helt øre, men det blir for mye, liksom. Sånn? Men hvis en kommer i hånda til Dag Inge Ulstein, som har vært med og gjort sånn at vi har fått tre av skolen her i MEP-systemet dekket gjennom den norske ambassaden sine penger I Beirut, så jo den, altså hvis det en sånn blekksprutte her, så det enormt mye verdt. Så det vet jeg ikke. Og så, så dermed da, så førte det til på en måte at vi fikk en sånn sak opp, der på en måte skulle finne ut hvor mye egentlig sånne ting verdt. Så dermed så har vi en sånn presidens da, på at, at dette her som jeg jobber det ikke et salgsprosjekt sånn. Det et donasjonsprosjekt og så har vi blitt enige om på en måte at, at for det man kjøper ikke først og fremst den dukka, den verdt dukka den sånn, sånn at den at, med pris, at den sånn sett en liten del av det man kjøper først og fremst en donasjon og så neste problem I tolv, det var miljøverndirektoratet for alle leke og ting som skal komme inn til Norge skal I utgangspunktet CE-merkast. Ja. Og så når det da hadde ligget hos miljøverndirektoratet, så det... Du borti en sånn der... Kan, når du beveger deg, så du borti en ledning eller et eller annet sånt. Ja, takk. Så når det hadde ligget I miljøverndirektoratet noen måneder, så begynte jeg å bli utålmodig, for jeg visste at dette der var I fjor vinter, og situasjonen var vanskeligere her, at revolusjonen og inflasjonen var økende, og de fleste flyktninger måtte slutte å spise kjøtt og meieriprodukt, for at de hadde ikke råd til det lenger. Så da pushet jeg litt mer på Miljødirektoratet enn hva jeg nok ellers ville ha gjort. For jeg tenkte at jeg betalte med stor glede skatt, Og jeg tenkte at miljøverndirektoratet, der jobber jo på en måte for renere klode og alt, men jeg tenkte at å stoppe på en måte så hekle dyr, altså voldsomt lenge, og da snakket om at det skulle brennes opp. Oi. For at det ikke var på en måte ordnet med en CE-merking. Og jeg legger meg helt flat, jeg hadde rett og slett ikke lest reglementet rundt CE-merking. Sånn. Men så kom miljøverndirektoratet frem til at dette her, I og med at det en sånn type... ja, litt sånn ad hoc hjelpearbeid så var det helt greit for da trengte ikke å se merket at produksjonslinja på en måte var, ble unntatt da fra de reglene, så nå på en måte alt regelverket rundt dette her som jeg oppfattet det det på en måte, det helt klart det helt innenfor, vi prøvde alt og det lov og greit og når, ja, og det ble jo støttet på en måte av fullt og strikke damer rundt om I Norge, og folk på universitetet, og på en måte I advokatsystemet, og øverst I, i halv forelesning for UDI for eksempel, før jul, og der hadde jeg egne liste med bestillinger. Nei, så nå det på en måte lov, ja, det det jeg oppfattet. Ja, ja. Trygt. Men det å vite sånne ting på forhånd, det ikke så lett, det der? Nei, det jo noe på en måte med litt sånn hjelpearbeid som jeg driver, at en del læring det blir til underveis. Og sånn det med gründerverksomheten. Og at en del, ja, det mye læring som skal til etter hvert. Og det tenker jeg noe til flyktning, noe til det jeg lært veldig mye, så jeg jobber lag med her I MEPS, det at det reglene der, det finnes, altså man på en måte prøver å finne seg veier rundt, sånn at den kan lage seg liv. Altså når, det egentlig handler om, det jo at når vi har fokus på å lage skolegang og helsehjelp til ungene og til folket her, så handler det jo om at,
de store systemene svikter. Altså FN-systemet og det andre gir på en måte ikke skolegang og helsehjelp til alle. Og når man ikke har det, så må man jo på en måte prøve å hjelpe til så godt som kan. Og så ta på en måte det fighten etter hvert da, som nødvendig. Og så hvis det, altså, jeg har aldri gjort noe som jeg visste hvor gale man vilje, men jeg har blitt bedre etter hvert til å forstå alt. Så at, og nå har vi holdt på 4 år der jeg har vært involvert, sånn at nå er det veldig mange ting som på plass. Mm. Du, det her MAPS, det da multi-aid programs. Mm. Ja, det det han, Dr. Fadi. Ja. Ja, men hva Dr. Fadi Ja, SEMS, det ikke involvert i Hekle-prosjektet, sånn. SEMS, det driver mye med psykosocialt arbeid, sånn at nå, akkurat nå har jeg ikke jobbet så mye med det, men jeg kommer til å jobbe mye med det fra april igjen, for at da, ja, da har vi fått midler faktisk fra Kanada for å gjøre mer systematisk arbeid med den digitaliserte appen og holdt på å gjøre sånn proof of concept studie sammen med det. Så da skal vi bruke den som er veldig sånn systematisk arbeid på det da. Mm. Mm. For det sånn at den appen, den gitt ut på Gyldendal, det stemmer det? Jeg spiller på norsk. Jeg gitt ut på Gyldendal som et online-spill. Ja. Og så har vi gitt ut spillet på arabisk som en app. Mens på norsk så det altså som et online-spill den spiller på datamaskiner på Firefox eller Chrome og gjør sånn, men selve innholdet og på arabisk så det som en app og den kan lastes ned fritt i Norge og her i Libanon og der det sånn at ungdommer på en måte øver seg da, på ulike problemstillinger som man kan kave med, for eksempel vonde minne, eller hvordan hjelpe venner med selvmordstanker, eller hvordan hjelpe venner som skriver med å ha en presentasjon, eller hvordan hjelpe venner som er kjærlighetssorg, og samtidig som man på en måte lærer å øve i en virtual reality-verden på hvordan takle disse problemstillingene på smarte måter, så lærer man jo å hjelpe seg selv. Så det liksom hovedtanken her da. Mm. Og det ungdommene som holdt på å prøve den så langt, vi har hatt 2 studier som jeg har hatt sånn, så har det funket vanvittig bra. I den første studien så var en psykolog involvert, så det var helt sånn kjempegode resultat, kan se på nettsiden min. Mens på den neste studien, den har vi ikke skrevet ferdig på en måte artikkel på enda, men der det 10 lærere, vanlige lærere i ungdomsskolen, så har jeg fått 3 timers opplæring i programmet, så prøver vi sånn. Og så neste biten, ja, som jeg holder på å gjøre forskning på at for en uhjelpshistorie, den viser jo på en måte at det ikke er all uhjelp som altså, man kan ha mange gode intensjoner uten at det bare fører til gode ting. Sånn at det å holde på å føle opp prosjekt over tid, da, sånn at anledning til gjennom at jeg bare bestemmer for å være her så mye. Så når jeg her i 4 år, så ser jeg jo på en måte både det som skjer først, og så det som skjer litt etterpå, litt etterpå, litt etterpå, en større sjanse til å fange opp det som ikke funker så bra, og eventuelle biverkninger. Da. Så det med prøve å gjøre, så langt, så altså disse hekle arbeidsplassene har vært blitt en slags biverkning da, at vi gjorde på unger så mye, men ellers er det læreren og samfunnet på en måte avsyrer seg, at det å få hjelpemiddel da, til å snakke mer med ungene og ungdommene, ikke bare om på en måte at ja, men det her er jeg en granatepple, liksom. Eller, ja, men det er briller. Men på en måte det som er inni oss, og det som er mellom folk, og følelsesmessige utfordringer, det er innmari viktig. Altså, jeg vet jo at det er viktig i Norge, men her så tror jeg det er ekstra viktig, fordi at typisk, når livet er så vanskelig, så det er når man nettopp er flyktet fra krig, og sakner landet sitt, og det er stadig nye ødeleggelser, og en del
von bråd, sånn, så blir på en måte det der å faktisk snakke med ungene sine om følelser vanskeligere enn ellers. Sånn at det da, å ta inn det systematiske undervisningen og øve på det da, jeg ser at det gjør enormt mye med klassemiljø og skolemiljø og selvsagt for hver enkelt unge familie da. Sånn at det er en av grunnene til at jeg holder på her så mye. Ja, for du har rett og slett bosatt deg I Libanon, men du reiser av og til til Norge og holder kurs når det ikke korona, altså nå det jo pandemi, men ellers har du reist litt mellom Norge og ja. Libanon. Ja, før covid, så jeg holdt på å reste tilbake egentlig, sant, jeg var I Norge. Jeg har vært her mer og mer da. Nei, men, før covid så var jeg en del, ganske mange veker I Norge og klumpa sammen kursene mine, mens nå så heller opplæring I Norge, men det skjer bare digitalt. Ja, sånn som vi alle må gjøre for tida, av digitale løsninger. Ja. Så da kan du jo bli I Libanon så lenge det strøm på internett. Ja, det det. Ja, nei, men jeg synes det ganske spennende, og jeg... Ja, prøve. Altså, nå har det jo kommet inn nok bestillinger for en ukes leveranse igjen, og det tikker jo inn nye bestillinger, så det tikker og går det her. Så jeg synes det veldig stas at det ble noe av. Det var, jeg var litt mentalt, ikke helt mentalt forberedt på at det skulle bli sånn, men det var gøy å se at det ble det. Det var genialt dette systemet som du lagde med det her noe Google- Lenken. Ja, påmeldingsliste, ja, bestillingsliste, ja. Ja, for da, for det jeg synes bra med det at da går betalingen direkte til deg, sånn at jeg trenger ikke å tenke på det, og så det jeg som har ansvar for å få fordelt det ut. Ja, for det satt så hjemme dubbeltsjekkinga, for de ser at pengene kommer inn og kan navn det, og du navn sånn med to stykker som teller, og sånn, for da visste vi fælt, og hvis vi fælt opp på dette her frieriet vårt til flere koordinatorer, så vil det på en måte være det som litt I rollen da, og dubbeltsjekke, for at jeg vet at jeg kan gjøre feil, og jeg vet at du et menneske, så da kan du gjøre feil, og at man på en måte to da som... Ja, jeg gjør masse feil, ja. Det lurt. Ja, det veldig lurt. Men det jo også sånn at vi stoler jo på at de som skriver seg opp på lista vipser, altså hvem vil egentlig bestille en burnie uten å betale I det prosjektet her, det tror jeg ingen Å nei, det tror jeg ikke heller, men jeg vet jo at folk kan jo glemme litt liksom, sant? Og ting ikke alltid at man, selv om man tror man betalt, så man betalt altså det jo sånne ting som tekniske ting altså så det skjønner jeg godt Nei, men kanskje vi skal bare skru av recording nå, for nå har jeg liksom intervjuet deg litt, eller snakket med deg, og så tenker jeg at dette her